Velkommen til Karmøy kommune informerer. I dagens sending så skal du som innbygger få råd om hvordan du kan bidra til å redusere smittetrykket her lokalt. For vi ønsker jo alle en mest mulig normal førjulstid. Kommuneplanen samfunnsdel, den ble sendt ut på førstegangshøring i går. Og du som innbygger inviteres nå til å bidra med dine innspill for hvordan Karmøy-samfunnet skal utvikle seg fremover. Først til deg, ordfører Jarle Nilsen. Kommuneplanen samfunnsdel, dette arbeidet har pågått over lengre tid, og nå i går så ble da planen sendt ut på førstegangshøring. Men først, hva er egentlig kommuneplanen samfunnsdel, og hvorfor lager vi nå en ny? Kommuneplanen samfunnsdel er den viktigste planen vi har i Karmøy kommune. Det er den som skal være overstyrende for de prioriteringene som kommunen skal gjøre de nærmeste årene. Og så er det sånn at samfunnet er i stadig utvikling, og da må man ha en samfunnsplan som tar opp i seg de nye målsetningene, og ikke minst de nye mulighetene. Så samfunnsdelen vår, den tar utgangspunkt i FNs bærekraftmål, og så skal vi også legge til rette sånn at vi har en utvikling i samfunnet vårt som er bærekraftig både på det sosiale plan og ikke minst på det økonomiske plan. Så planen den er viktig. Og vi har jo allerede en plan, men i går da så ble han sendt ut på førstegangshøring denne forslaget til en ny plan. Hva innebærer dette? Ja, dette er jo en invitt til innbyggerne og til næringslivet vårt, og ikke minst også til nabokommunene, om å komme med gode innspill og gode forslag som både administrasjon og politikerne i Karmøy kan vurdere før planen kommer opp til endelig behandling. Og her ønsker vi innspill fra absolutt alle. Det er både barn og unge, folk som er midt i livet, folk som er seniorer, folk som har ulike interessefelt eller som har ulike behov innenfor næringsliv eller samfunnsutvikling. Så her er alle innspill viktige, og jeg gleder meg til det videre arbeidet. Og i tillegg til at planen ble sendt ut på høring i går, så ble det også vedtatt noen tilleggspunkter. Kan du si litt om deg? Ja, de tilleggspunktene går jo rett opp på dette med implementering og involvering av innbyggerne og næringslivet vårt. Så nå ønsker vi rett og slett å ha planen som grunnlag når vi har folkemøter, der vi får både presentert de rammene som ligger i plan i dag, men det viktigste det er jo å få innspill fra de som deltar i folkemøtene. Så dette blir en involvering som blir fordelt utover hele kommunen vår. Så vi kommer til å ha folkemøter på fastlandskarmøy, norddel av Karmøy, på midtkarmøy hvor vi er nå, og selvfølgelig også i søredel av kommunen vår. Og dersom jeg som innbygger da ønsker å komme med innspill til planen, hvordan går jeg da fram? Ja, da har du flere muligheter. Du har anledning til å møte på folkemøtene og komme med innspillene og forslagene dine der. I tillegg så er det muligheter til å sende inn forslag på sosiale medier. Det er muligheter til å gjøre det på den gamle, gode måten å sende brev. Men de aller fleste de vil nok benytte muligheten til å kunne sende inn mail. Og da gjør de det enkelt og greit til postmottak@karmøy.kommune.no, så kommer dette forslaget inn og blir vurdert både av administrasjon og også med folkevalgte. Og planen den ble jo sendt ut på høring av kommunestyret, og skal også vedtas av kommunestyret. Men hva tid tror du at planen er ferdig til å behandles endelig? Ja, det var det. Altså i forhold til lovverket så må planen være ute til offentlig høring i minst 6 uker. Men nå kommer jo både jul- og nyttårsfeiringen, og da er vi litt rause og gir litt ekstra tid på dette. Så jeg ser for meg at det første halvdel av neste år så kommer planen opp til endelig behandling i kommunestyret. Og det ser jeg frem til, fordi at dette er som nevnt den viktigste plan og det viktigste grunnlaget vi har til å utvikle kommunen vår videre. Så dette er viktig arbeid. Takk til deg, Jarle Nilsen. Bare hyggelig. På fredag gikk kommunene på Ytre Haugalandet ut med felles råd til innbyggerne om hvordan de kan være med å bidra til å redusere smittetrykket her lokalt. Jeg tok en prat med rådmannen om nettopp disse rådene. Rådmann Vibeke Vikse Jonsen, hvorfor gikk en ut med disse rådene på fredag? Det har jo vært økende smitte i regionen vår, og vi har hele veien hatt løpende dialog, både mellom kommunene og med sykehuset og med statsforvalter. Og nå er det økt press på helsetjenestene våre og på sykehuset, så da måtte vi gå ut med noen forsterket råd til befolkningen. Mm. Og hva er disse rådene?
Ja, først og fremst må vi holde oss hjemme hvis vi er syke, og teste oss. Og så holde avstand i det offentlige rom, gjerne 1 meter. Og så vurdere bruk av munnbind hvis ikke du klarer å holde avstand i det offentlige rom. Og hvis du ikke klarer å holde avstand på jobb, så vurder bruk av hjemmekontor. Og så er det å redusere antallet nærkontakter. Men nå leste vi jo i aviser i går at smittetallet det går ned, men allikevel så er det viktig at befolkningen følger disse rådene. Ja, nå hadde vi jo 169 for 2 uker siden, og så hadde vi 89 smittet i forrige uke. Så ja, det ser ut som det flater litt ut. Og derfor er det jo viktig nå at vi opprettholder disse rådene, sånn at vi ikke belaster sykehuset unødvendig igjen. Kan vi forvente ytterligere tiltak? Ja, vi har hele veien dialog, både med kommunene, mellom kommunene og med helsefondet og statsforvalter. Så vi følger situasjonen fortløpende, så jeg kan ikke si ja eller nei til det, men vi vurderer hele veien. Så nå er det i hvert fall viktig at vi forholder oss til det rådet som vi har gitt nå. Takk til deg, Vibeke Vikse Johnsen.